bare stoppe det etter dette gamet. Siden, ja, du vet. Ja, jeg kan ha det. Jeg kan ha det så lenge jeg vil, men også må jeg klippe da, hvis du skjønner hva jeg mener, sant? Siden jeg trenger noe musikk også, sant? Eneste jeg trenger nå er metall. Ok, der har det vært ekte folk. Åh, jeg tenkte at vi spilte duoskål nå, ass. Hvor? Ja, jeg hører. Ja, og jeg hører drumgun. Nei, men jeg skal lengre inn i sirkelen. Ja, jeg bare står her og venter, jeg. Neida. Sente bare ut og trade med et UL. Ja, men altså, egentlig så har ikke håret mitt vokst så veldig, siden jeg hadde egentlig, kort, eller liksom, altså jeg hadde ikke like kort som du har, så sånn egentlig så har ikke håret mitt vokst så veldig. Ja, altså. Jeg skjønner ikke hva. Det var litt rart å møte hverandre da. Ja, jeg sa det til mamma også. Men der, sant, hun, når det var sånn scream, sant? Ja. Ja, jeg nå. Jeg får håpe at det er en tech eller en pump til deg, ass. Jeg får mest håpe at det er en pump, siden da kan du 200 pumpe, og så kan jeg få... Jeps. Hadde jeg ikke gitt deg den, så hadde vi dødd der. Åh, men du... Vi hadde hatt det der gamet så enkelt! Hadde ikke du måtte reloade den der rock launcheren? Ja. Jeg har null. Hvor mange kjøttkanammer har du? Ja, jeg skal... De traff meg selv om jeg ikke stod i ro. Nei, men jeg bare tar medkit. Ok, rett. Kom. Så etterpå så bare går jeg ned til medkittet. Ja. Nei, jeg har to. Siden jeg er så fly droppet, sant? Ja. Oh, let's go, jeg fikk droppen.
Men vil du ha den blå pumpen? Til nå kan jeg bytte mot pakken. Ja, den här lilla tecken som jag gav det. Ja, du vet det där sockerskinnet sant, som du tog. Jag crackade det. Och så, ja. Okej, okay, du, hur mycket metall har du? Hur mycket metall har du? Nej, det är lite dumt. Jag har kun 34. Nej då. Ja, jag nu. Vi har ändå inte fått placement, bro. Ja, men kom. Nej, men vi går upp hit. Ja. Han... Kjett, det er en som står helt opp enten av svarte. White eller hva? Nej, vi kan inte pusha den. Ja, jag vet. Det var akkurat jeg tenkte i stedet, når jeg stod rett foran deg, så tenkte jeg sånn, oh shit, kan man passe seg? Shit. 500. Okej. Jeg dropper deg 50 igjen. Skal vi lage boks nå? Let's go. Oh,
jag kunde önska att det var en kö. Nu mangler jeg 100. Ja, jeg tenkte sånn at at jeg ikke mistet, så derfor så sa jeg 100 i sted, men også mistet jeg jo jeg minus 30. Oh shit, nei, vi done. Sjekk der. Ja, så i tilfelle det noen som... Ja, da mangler jeg 90. Tenk! Ok, men dette gamet, jeg trenger max. I need max. Jeg vet. Det er jo helt sinnssykt. Dette gamet kan vi ikke. Også veldig screamers, siden jeg har så vidt max. Vi sammen. Ja, jeg har to bigs. Jeg tar en. Ikke er det sånn! Dette gamen vinner vi. Yes, nå fikk jeg dritmasse. Nå fikk jeg dritmasse mat. Ok, nice. 6 minus, eller?
jeg har ikke Max. Han ene ble noe av stormen. Nice. Ja, hva skulle jeg gjøre? 4 HP. Let's go! Det er så deilig, det er Marius.